Finanskrisen i 2008 var den verste økonomiske nedturen verden har opplevd siden 1930-tallet. Den lærte oss blant annet hvor viktige bankene er for økonomien. Da banken Lehman Brothers gikk over ende, skapte det panikk, og tilgangen til kapital tørket inn nærmest over natten. Når banker ikke får låne penger inn, kan de heller ikke låne ut. Derfor spredte krisen seg så fort. En av løsningene på problemet er å gjøre bankene mer solide, så de tåler nedturer bedre. Derfor innfører myndighetene nå nye krav om at bankene øker sin egenkapital. Det vil i praksis si at bankene må ha flere penger på bok bak hvert lån de gir ut. Mer solide banker er positivt, men det kommer naturligvis ikke gratis. DNB er allerede en av verdens sikreste banker. De siste 5 årene har vi lagt opp 56 milliarder ekstra i egenkapital for å tilfredsstille myndighetenes krav. For å klare det har vi både fått mer egenkapital fra eierne våre, halvert utbytte til dem som eier aksjer i DNB, redusert kostnadene våre og økt den såkalte rentemarginen. For å tilpasse oss den nye bankvirkeligheten må alle være med og bidra. Både eiere, ansatte og kunder. Gevinsten for oss alle er en tryggere bank som kan fortsette å låne ut til deg som skal kjøpe bolig, eller bedrifter som skal ansette flere. Det er bra for deg, det er bra for oss, og det er bra for samfunnet. Norske myndigheter har valgt å lage regler som er strengere enn i Sverige og resten av EU. Det betyr at norske banker må ha mye mer penger på bok bak hvert lån vi gir ut, enn svenske banker. Slik reglene ligger an til å bli nå, må DNB fortsette å bygge opp et sted mellom 40 og 60 milliarder ekstra i egenkapital, mens svenske banker stort sett er i mål med sine krav allerede. Ettersom svenske og norske banker konkurrerer om de samme kundene i Norge, er det litt rart at reglene skal være forskjellige. I DNB jobber det 12 000 personer som hver dag går på jobb for at du skal få verdens beste og tryggeste bank. Alle vi vet at det er irriterende at prisen på et lån går opp, fordi vi er alle sammen helt vanlige mennesker som har boliglån selv også. Samtidig husker vi kanskje litt bedre enn de fleste at rentenivået i Norge er historisk lavt. Det har det vært lenge, og slik kommer det antagelig til å være en god stund også. Så vi skal fortsette å lage den tryggeste banken for deg, men også gi deg en rekke andre ting vi vet du setter pris på. Som at vi aldri stenger døren. Som knallgod mobilbank. Som at vi er til stede på gater, i postkontor og butikker over 2000 steder. Og tid til å gi deg de rådene du trenger.